Hallo alle sammen, det er Matboksen her, og velkommen tilbake til enda en episode av Legend of Zelda, Windmaker HD. Båten ikke stikk fra meg! Jeg må kjøpe mer beite, eller må jeg ikke, men jeg har litt penger, så da tenkte jeg, da gjør jeg det. Heller noe enn senere. Tusen takk som vanlig! Jeg setter pris på din business. Hvis det er noe du vil selge, så vis det til meg, men det har jeg ikke. Jeg vil heller kjøpe noe, så da kjøper jeg All Purpose Spade, 3 stykker av den. Ok, det 7 poeng. Hvis vi kjøper 30 ting, så får vi Silver Membership. Jeg ikke helt sikker på hva det gjør. Jeg tror det gjør at du får kjøpt andre ting, og så at det blir litt billigere. Jeg ikke helt sikker. Fordi det ikke alltid at jeg kjøper så veldig masse, at jeg får de membershipene. Ok, men nå snakker vi med King of Red Lions. Det ser ut som at Ganon sendte disse monsterene til dette stedet. Men det betyr... Det ingen tid å miste. Vi må dra med en gang til det neste stedet hvor den neste perlen sover. Vi skal seile mot sør. Ok, da må vi hoppe opp i båten vår. Hallo? Åja. Han vil ikke la oss båte. Men dessverre så kan vi ikke dra før vinden blåser mot sør. Ja. Så det vi må gjøre er at vi må faktisk endre retningen vinden blåser. Så la oss gjøre det. Ok, da får vi nettopp gjøre det. Endre retningen som vinden blåser til sør. Så da spiller vi Wind's Requiem. Eller kondukterer den sangen. Og så endrer vi vindretningen til sør. Det den veien, tydeligvis. Jeg kan ikke mine retninger. Ok, da båten, da det vel klart å seile. Ok, så da setter vi seil. Og igjen, jeg kutter ut, eller jeg speeder opp denne videoen her, så jeg slipper å se på all seilinga. Og så stopper jeg opp hvis jeg finner noe spennende. Men det gjør vi snart, så. Hoi! Ikke rør deg, lille fisk. Eller småfisk. Jeg vet ikke hvor du fikk hendene dine på det sjøkartet der. Men det ser ut som du ikke har mye annet enn sjø skrevet på det. Det patetisk. Faktisk så er det nesten en fornærmelse å kalle den tingen et sjøkart, hvis du spør meg. Hva? Hva er problemet, småfisk? Jeg prøver bare å være litt snill her. Jeg forteller deg at du har et problem, og det har du. Ikke gi meg det dumme blikket. Det får deg til å se ut som du burde gå med bleier. Bare hør, ok? Jeg er her for å lære deg alt jeg vet om denne øya. Så åpner sjøkartet ditt, og gjør det fort. Det en veldig merkelig hule på baksiden av Dragon Roost Island. Ja, veldig merkelig. Men jeg tviler på at du noen gang kommer til å få se det. Småfisk, med mindre du kan gro vinger og fly. For du kommer deg ikke dit på noen annen måte. Det alt jeg kan fortelle deg, småfisk. Men jeg vil gjøre dette for deg. Siden jeg føler så generøs, så skal jeg sende ord til alle mine brødre som bor nærme øyer. Veldig god bundel av fisk. Hvis du ser fisk som hopper opp på vannet når du seiler nær en øy, så seil opp mot den og spred litt beite ut på vannets overflate. Stol på meg, dette er bra rådgivning, småfisk. Hoi, du der! Du kongelig røde løvefyr. Det er det. Nå har jeg betalt gjelda mi. Jeg er ferdig. Du tar hånd om resten. Jo, så det de fiskene gjør, det er at hvis du gir dem mat, så fyller du min informasjon på kartet ditt om de forskjellige øynene, så det er veldig smart, egentlig. Og sorry, jeg er litt sånn nasal i dag, men det er fordi at jeg er litt tett i nesa, peget av pollen og så videre. Så jeg får dessverre ikke gjort noe med det. Og ja, den øya der, den ser ganske fredelig ut nå, men ikke nå kommer litt nærmere, for da er det plutselig litt varmt der. Burde det være? Ja, der ja. For det er egentlig en vulkan. Den får ikke gjort noe med enda. Men det er en fisk der, så vet du hva, da bare, mens vi er her, så skal jeg bare, vent da, hvor er beitet mitt? Ok, putter litt beite der, og så skal jeg bare snakke med fisken, før vi kjører videre, mot der vi skal.
bare ikke komme for nærme, for da tror jeg vi brenner opp. Det ser ganske farlig ut det der. Men her fiskemannen. Det går ganske fort egentlig. Kaster ut litt mat til han. Hei, småfisk! Ja, ja, jeg har hørt det. Jeg regner med at du vil ha et kart og informasjon om denne øya. Da starter du med å åpne opp sjøkartet ditt. Du ser den vulkanen som spyr ut lava som om det ikke er noe morgendag? Ja, vel... De sier at det er en stor skatt gjemt inne i den tingen. Tingen er, alle som har prøvd å kommet på innsiden har bare blitt skytet vekk av sånne store baller og, av flammer som kommer skytende fra toppen. Hvis du vil komme på innsiden, så må du gå til en øy som er en firkant nord og fire firkanter vest fra her. Det er der kraften til å fryse alt mulig rart er gjemt. Eller så sier de. Kanskje det ikke er sant. Men det vil ikke skade å se, småfisk. Og det all informasjonen jeg har. Hvis du vil høre det igjen, så kast litt mat til meg. Bla, bla, bla. Ok, så er han sikker. Jo. Ja, mens vi her, så skal jeg bare ta oss og åpne noen kart. Dere får ikke sett det. Men vi fikk jo de kartene fra den dungeon vi tok, vet du. Så jeg åpner dem nå. Så hvis vi seiler på havet og ser noen lys som stikker opp fra vannet, så betyr det at det er... Oi, jeg tror jeg skal bort her først. Da betyr det at det er en skatt under vannet, og da må vi prøve å ta den opp. Det skulle kanskje vært oppi det stedet der, men det tar jeg senere. Jeg kan alltid komme hit senere. Men akkurat nå så ser jeg det er en øy der borte som jeg vil besøke, så ser jeg dere når jeg er der. Å nei! Jeg fikk ikke lov! Det er for tidlig for oss å gå i denne direksjonen. Ja vel, hør på hva du har å si da. Men jeg ville til den øya der. Men jeg fikk ikke lov. Det var triste saker. Og det regner. Det var skikkelig deilig. Jeg skulle ønske du gjorde det ute. Det er så sykt varmt om dagen. Ok, men da seiler vi til vår neste destinasjon. Da ser jeg dere når jeg finner noe spennende. Ok, folkens, jeg har fått øye på noe som er interessant, og det er den ubåten der, så vi skal komme oss dit. Men før jeg går inn der, så ser jeg at det er en bokoblin som bare sitter der ute, så da tenker jeg at det er en gratis joy pendant. Så da bare hopper jeg ut her, og skal jeg få tak i den først, og så skal vi inn i ubåten. Hurt derfra, tror du? Jeg tror jeg må opp på der. Jeg tror jeg var litt for langt under. Hei, fyr! Jeg vil gjerne ta den gratis joy pendanten der, så kan du drukne i sjøen. Ha det! Svøm med fiskene. Ok, det var ikke noe spennende her, bare noen få rupi. Men da går vi inn i ubåten, for her er det noe veldig bra som vi trenger. Ok, så når dere kan se her, så er det monsterfestival her. Men det jeg kan gjøre er i hvert fall å få noen gratis joy pendant, kanskje. De rottene er veldig plagsomme. Oi, shit! Og de stjeler penger, bare så vet jeg! Jeg hater de rottene, de stjeler penger. Det er sykt irriterende. Ok, men bare få meg en siste joypendant nå. Ikke prøv det, rotte! Åh, de er frekke, ass. Jeg mistet masse penger for grunn av de rottene. Åh. Ok, vet du hva? Jeg tar det, altså. De rottene, sykt irriterende. Dø. Åh, jeg hater de rottene. Jeg har ikke noe vi får tatt det med heller, på en måte. På lang avstand. Og så kan du også dø. Men rotta, den skal jeg gjerne ha tatt, ass. Ok, vi får en kiste der, men... Jeg tror ikke dere forstår helt at jeg vil ta den stygge rotta. Jeg ser den prøver å stjerne penger. Ha! Vet du hva? Ok, den døde. Tusen takk. Jeg har kvitt den dritten, liksom.
Men jeg skal bare ta noen kule her også. Håper det litt penger opp igjen. Det var litt grann. Ikke alt for mye. Jeg mistet penger, du. Det så slemme de råttene, altså. Ok, men da har vi fått en kiste for vår trøbbel. Og vi fikk en empty bottle, så nå kan vi ha flere ting med oss. Du kan ha to fer, eller potions, eller litt av hvert. Veldig kjekt å ha. Det veldig bra. Da har vi litt mer utrustet for kampene som kommer. Da går vi ut igjen på sjøen, tilbake til båten vår. Ok, da vi faktisk snart fremme. Og da den der borte. Jeg skal bare se hva som der borte. Jeg tror ikke jeg får gjort noe spesielt på den øya enda, men... Vet du, det gikk kjempesakte. Men jeg ser noe der borte på andre siden. Det ikke liksom noe som seiler der borte. Ser du det? Eller det bare en sånn? Å, det bare en sånn, ja. Det bare det der. Men jeg ser en fisk der. Å, klarer jeg å komme meg bort hit da? Det gikk veldig sakte. Men jeg skal... Og så ser jeg den postboks der borte, så da kan vi besøke den. Og som dere husker i siste episode så postet vi et brev, og nå ser det ut som vi har fått svar. Hei der, småfisk! Ja, han sier det samme hele tiden, så jeg gidder ikke å si det hver gang. Så tar vi frem kartet vårt og lar han male litt på kartet. Og det Bomb Island, så bombeøya. Du må komme og seile disse sjøene om natta, når halvparten av månen er borte. Det vil gi deg frysninger, småfisk. Og det all informasjon jeg har å tilby. Ja, ok. Ok, men det ganske interessant. Men det ser ikke ut som månen halvveis. Jeg ser ikke månen engang, ja. Den et eller annet sted. Jeg vet ikke helt hvor. Men vi skal seile mot øya, fordi, og det var veldig vanskelig. Jeg skal nok få lurt meg dit på en eller annen måte. Kanskje jeg må hoppe av. Det mulig. Det en fyr der også, ser jeg. Ja, hvis jeg putter vekk selv da, så bare gjør sånn her innover, så går det litt bedre. Jeg bare hopper ut her. Flaskepost og greier. Hallo fyr, hva er det du ser på egentlig? Ho-ho! Og tenk at over der, så vil det være en... Hva det en sånn konteiner? Hva det du ser på egentlig? Er det den ubåten, eller? Ja, det det. Han ser på den ubåten som vi nettopp var inne i. Så det jo et hint da, hvis du snakker med en fyren, så det et hint her at du skal gå bort der og så finne noe spesielt. Men her har vi en postboks som vigler. God aften! Brev for Link, vi har ett brev. Her brevet ditt. Til min sønns overlegne. Tusen hjertelig takk for at du så etter gutten min. Dette ikke mye, men jeg håper du vil akseptere det for det. Jeg høflig spør om du kan fortsatt vise snillhet til min sønn eller noe sånt. Kashiko, Baitos mor, og det han der lærlingen som var på postsenteret. Og for vår trøbbel igjen så fikk vi en piece of heart, eller en hjertedel. Og det vår fjerde del, og dermed får vi et nytt hjerte. Så nå har vi fem hjerter. Veldig glad for det, og det var den her vi så. Det var ikke noe mer spennende enn det, dessverre. Men da skal vi til vår destinasjon, som rett borte her. Dere kan se det litt i foggen, eller i tåka. Men dere ser det to øyer der borte, og det der vi skal. Så da seiler jeg dit, og så ser dere når vi fremme. Ja, ser du ikke hva som stiger opp på horisonten? Det der du må gå, Link. The Forest Haven. Det kan hende ser ut som dette bare et stort tre som stiger høyt opp fra havets overflate. Men det et hellig sted. Det inni her, inni denne grotten, at du vil finne... Ånden av jorden. Det store DQ-treet. Du må snakke med DQ-treet og få fra ham den hellige juvelen kjent som Feror's perle.
Jeg frykter at Gannens onde han allerede har nådd dette hellige stedet. Hellige sant, ja. Gå fremover, varsomt Link. Ok, så vi har kommet til vår destinasjon, Forest Haven. Og her faktisk mitt favoritttempel, som vi får se om et par episoder, tenker jeg. Men, dette var alt vi hadde tid for nå, så tusen takk for at du så på denne videoen av Vindvekker HD. I neste episode skal vi komme oss inn i treet og se hva vi venter oss der inne. Hvis du likte videoen, gi meg en like, kommenter nedenfor, og del med venner. Abonner til kanalen min, så ser jeg dere i neste episode. Ha det bra!